er Teieskogen Nærmiljøpark, og nå er vi oppe i Teieskogen. Vi søkte Sparebankstiftelsen DNB om midler for å gjenåpne en gammel slalombakke. Vi har brukt midlene til mye maskinarbeid. Vi har engasjert et gravebyrå som har hjulpet oss med da å opparbeide slalombakken, slik at vi har fått en helårs ski- og akebakke og sykkelbakke. Bakken er ment for å brukes til barn og unge i nærmiljøet, også på dagtid for de nærmeste skolene, barnehagene. Og det vi ser er at bakken skaper mye aktivitet. Det er barn og unge som bruker bakken med sykkel. Det brukes også til organisert trening. Jeg synes bakken har blitt fin, og jeg liker å bruke den på vinteren og på sommeren. Jeg bruker den mest til å ake og sykle. Man får ganske stor fart. Jeg synes ikke det er noe skummelt å sykle fort. Bakken er ca. 200 meter, og høydeforskjellen er i området 40 meter. Sånn sykkelmessig så er profilen veldig fin. Ja, nå er det planer om å bygge en flow trail, som det heter. Så det blir en god løype med en 10-12 svinger. Når dette her blir ferdig, så kommer det til å være mye folk her. Det er helt sikkert. Søknadsprosessen er enkel. Det er å gå inn på en nettside og følge en instruks og en prosedyre som er veldig selvforklarende. Jeg vil veldig sterkt anbefale andre organisasjoner og foreninger om å søke midler. Det er litt forberedelse som skal til. Har du et godt prosjekt, så er det gode muligheter for å få pengene.